Da er jeg kommet til den syvende delen av undervisningen om skapelsen. Og vi vet jo at skapelsesberetningen i Bibelen, det skiller seg ut fra andre historiske kilder. Men likevel så har også andre religioner, de har jo noe av dette med, noe har startet en gang i tida, langt tilbake. Og konklusjonen i førskapelsesuka kan vi jo egentlig sette helt før vi tar den oppsummeringen. Og det er jo faktisk at troen på det som fremstilles, det er det som gjør den store forskjellen. Og vi vet jo at troen ligger i et som fundament på om du nå tror på evolusjon, utviklingslære, eller om du har en annen innfallsvinkel i forhold til religion, eller uansett, så er det jo troen som ligger i botten på dette. Det er jo også ateisme, det er jo også en tro på ting, at det, og ting har oppstått av seg selv. Men det som i dag er utenom, eller utenfor Guds eget ord, det fremstilles jo som en sannhet. Og hvis en formidler et budskap nok mange ganger, så tror jo folk på det da. Men samtidig dette så skylder jo altså denne verdens visdom og lærdom, det skylder jo inn i skoleverket og i høyskoler og universiteter, de som da skal undervise ungene da på nytt igjen. Denne ateismen, som det heter, den skylder inn i det offentlige rom på alle måter, og det medfører jo det at skolevesenet, det politiske systemet, alt er bygd på en menneskelig fornuft og tanke og vitenskap som ligger i botten på hvordan ting henger sammen. Og det er jo et mantra nå for tiden. Vi må jo høre på vitenskapen. Vi må jo stole på vitenskapen, sier de. Men jeg har bare lyst til å erklære at Guds ord er sant. Jeg vil sette min tro på at Guds ord er sant. Og har tillit til Guds ord. Og at vi gir han rett, han som har gitt oss dette. Og den apostoliske trosbekjennelse, det er jo, som vi kjenner fra den norske kirke, den er jo tilbake fra 200-tallet, som ble sitert nesten helt identisk. Og den begynner jo sånn at de tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Og dette budskapet, det er jo Bibelen. Vi må ikke tukle det til med Guds ord. Vi må holde fast ved Guds ord. Vi må skjønne dette med frelsen. Vi må skjønne dette, hvorfor Jesus kom. Vi må skjønne hva var det vi mistet en gang. For det henger sammen. Vi må skjønne hva var det Gud gjorde for oss en gang tilbake i tid. Cirka 6000 år siden. Hva gjorde Gud? Hva skapte Gud? Hva produserte Gud? En arena og en plass for oss å bo på. Jo, han gjorde det, og det var fullt godt. Og i 1. Mosebok 2.1 så står det jo at så ble himmelen og jorden fullført med hele sin hær. Og Gud fullførte på den 7. dagen det verk han hadde gjort. Og han hvilte på den 7. dagen fra alt sitt verk som han hadde gjort. Og Gud velsignet den 7. dagen og helliget den. For på den hvilte han fra alt sitt verk. Det Gud hadde skapt og ville gjøre. Og så fortsetter det i vers 4. Men det er jo en utfyllende beskrivelse av skapelsen. Og dette er historien om himmelen og jorden da de ble skapt. På den dagen da Gud Herre gjorde himmel og jord, fantes det enda ingen markeds vekster på jorden, og ingen av markeds planter var enda grodd fram. For Gud Herren hadde ikke latt det regne på jorden. Og det fantes ikke et menneske til å dyrke landjorden. Så står det, men en tåke steg opp av jorden, slik at hele landjordens overflate ble vannet. Og Gud Herren formet mennesket av landjordens støv, og blåste livets ånd i hans nese, og mennesket ble til en levende sjel. Så har jo, sånn som jeg leste, så regnet det ikke. Før det kom denne store vannflommen. Men Gud vet da marka med et sånn, det vi kan se på noe som sammenlignbart, sånn morgendugg.
där vi ser på marken och myran på senhösten när det temperaturen går ner. Utan regn, men alltså jorden bevannad allikevel. Och detta är ju speciellt idag där vi har mycket regn och vi har olika klimatiska förhållanden på jorden med regn och is och snö och törke och allt detta. Men allt det där det kom efter vindflommen. Det ska jag ta tag i nu då. Och vi har ju ett enormt kontingent på Antarktis som är väldigt lite utforskat, som är landjord men det mesta är täckt av is. Och på den nordliga delen av kloden så är det ju inte bara landjord, men is som flyter på sjön på Nordpolen då. Och vi är ju inte så långt innan Nordpolen på Grönland och på Svalbard. Så men en gång i tiden var landområden samlat på ett sted, står det i första Mosebok 1:9. Och vannet var samlat på ett sted. Och det var inte regn, snö eller is. Någon sted, någon plats. Och det bilden som du ser, det tog jag ju här om dagen där det var en sån kvällssol med regn och regnbågen var ju fantastiskt fin, men det var det där rosa lyset som jag har snackat lite om i förhållande till detta med den skalle som Gud skapade runt omkring jorden där vi skulle ha rätt temperatur, vi skulle ha lufttryck, mycket högre lufttryck än vi har idag. Och himmelvalvet var som ett skall runt jorden för att beskydda oss emot kosmisk strålning och sola och värmen och kulde då. Men allt var så gott när Gud skapade detta. Och steg för steg så kom det ju fram himmel, jord och Herrens närvaro som lagade detta lyse. Och så skilte vann från vann och land och jord skilte han. Och en vrimmel av planteväxter på land och hav, en vrimmel av sjödyr, landdyr, fuglar under himmel. Och sist skapade han ju människan som var krona på verket. Och Guds hensikt och tanke var hans egen formad, alltså skapningen som var formad av han, skulle ha det gott. Och detta fader vår som Jesus visar oss i Matteus 6. Vi kan ju be, la din vilja ske som i himlen, så också på jorden. För det är en kobling på detta som är i himlen, slik att vi kan ha det på jorden som i himlen. Och det är därför att vi kan vara frimodiga när vi ber till Gud. Herre, som du har det, vill jag ha det. Ingen sjukdom, ingen synd, ingen urätt, ingen nöd, ingen fattigdom, ingen sult. Därför kan vi hänvända oss till han, så får vi hjälp i rätt tid, står det. Men den treenige Gud skapte ju människa. Låt oss göra människa i vårt bilde, efter vår liknelse. Och det finns ju i första Mosebok 1:26. Låt oss göra människa i vårt bilde. Och det är ju att guddomen, den treenige Gud, visar sig allerede i de första versen i Bibeln. Och första Mosebok 2:7 så står det ju att Gud, Herren, formar människa av jordens döv. Blåste livets ånda i hans näsa och människa blev till ett levande väsen. Här längre upp så stod det levande själ. Men detta beskriver ju då tre ting, att människa blev en fysisk person. Människa fick livets ånda, alltså ett åndelig människa. Och människa blev till ett levande väsen, alltså hade ett själ, ett själsliv. Ånd, själ och kropp. Och dessa tre var en fyllde i människa, skulle vara till stede för att människan skulle vara ett helt människa. Ånd, själ och kropp. Allt fungerade som Gud hade skapat det. Men nu är det ju så att Gud är härsker, Gud är lovgiver, men han är också domer. Allt tillhör han. Och Gud sa till människan att de skulle färdas överallt, de kunde spisa allt. Allt det de fick lyst på, all frukt och allt det som de dyrkade på jorden, det skulle de ha till föde. Men det var en ting de inte skulle göra. Det var det spisade treet som gav kunskap till gott och ont. Om dere äter detta så skall det ske något förfärligt och dere skall visserligen dö. Och det var inte först och främst att de skulle spisa av ett träd.
Men en lydighetsprøve, om de stolte på Gud eller ikke, om de kunne være avholdende på ett eneste punkt, ikke spis av treet. Men når Herren sa dette til mennesket, så visste ikke de hva døden var for noe. De hadde aldri hørt ordet en gang. Og de kjente ikke til noe som heter død, for det var ingenting rundt dem som hadde dødd. Alt var så nytt, alt var så friskt. Det luktene, det luktene og lydene, alt var fullkomment. Og de hadde ikke peiling på hva det var å dø. Og de hadde en fullkommen fri vilje til å si ja og til å si nei. Og det er jo overført til oss, vi blir stadig fristet av å gjøre noe som vi ikke skal gjøre. Og sånn er det fortsatt. Slik det var da, som er det nå. Og noe gjør vi som vi ikke liker, og noe blir tvungen inn i som vi ikke liker, men vi gjør det likevel. Men denne skapelsesuka så var jo fullførelsen av skapelsen et faktum. Og Herren hvilte på den sjuende dagen. Så står det i 1. Mosebok 2.1, så står det: «Så ble himmelen og jorden fullført med Herre sin hær. Og Gud fullførte på den sjuende dagen det verket han hadde gjort. Og han hvilte på den sjuende dagen. Og Gud velsignet den sjuende dagen og helliget den. For Gud hadde skapt den sjuende dagen.» Når Gud inngår en pakt med Moses senere, i 2. Mosebok, står det at «For på 6 dager gjorde himmelen, for Herren himmelen og jord, havet og alt det som er i det. Og han hvilte på den sjuende dagen. Derfor velsignet Herren sabbatsdagen og helliget den.» Da er det en videreføring av hva er hensikt med hviledagen. Og dette var jo loven som jødene skulle få da, for å leve etter da. Men Gud ga jo mennesket denne hviledagen for at den skulle holde den hellig. Og ordet hellig betyr å satte sies for en hensikt. Du skulle hvile. Du skulle ha fellesskap med Gud. Det var det som var Guds hensikt. Du kunne jobbe hva du ville i uka, men en dag skulle du stanse opp. Du skulle ta en timeout. Du skulle legge bort arbeidet som du gjør ellers i uka. Så skulle du hvile. Skulle du ha fellesskap med Gud, fellesskap med mennesker, familie og alt det her. Men i det gamle Egypt, det var jo storhetstida på Egypt i Moses i tid. Og en periode der så prøvde de å lage en kalender med, som hadde 10 ukedager. Det er bare for å utnytte arbeidsfolket. Men det funket ikke, så det gikk en tid der de tok tilbake det der med 7 dager i uka. Og våres kalender, det er jo startet med i år 0 da, eller det er jo 2022 i år, og det er jo fra Kristi fødsel, og de har jo endret noe nå i forhold til dette med etter vår tidsregning, før våres tidsregning, i stedet for før Kristus og etter Kristus. Så det er jo for å viske ut våres kristne røtter. Og vi som troende, vi som kristne, vi trenger å se: hva var det vi mistet den gangen? Hva var det vi fikk den gangen som vi mistet? Som mennesker ga ifra seg? Hva var det? Og det er derfor at vi, om du skal lære Jesus å kjenne, om du har fått frelsen, om du har fått tatt imot Jesus, så trenger du å se, du trenger å lese og skjønne og forstå, hva var det en gang Guds hensikt var for oss mennesker? Jo, for vi skulle ha det godt. Kvinnen skulle være mannens like. De skulle ha det godt. Det var Guds hensikt. Men det er ikke sånn i dag. Og det er derfor at vi trenger Jesus først og fremst av alt. Men det viktigste oppi alt dette er at vi har denne trua på Guds skapelse. Vi har denne trua på at Gud har gjort det slik. Gud tok det initiativet at se, jeg skaper. Se, det blir lys. Og jeg skaper alt liv på himmel og på jorda. Og Bibelen er Guds eget ord til oss. Og når vi leser Bibelen, så leser også Bibelen oss. Altså, vi blir formet når vi leser Guds ord.
Och liksom att denna värdien av skapelsen, denna värdien av det Gud har gett oss, vad är det? Vad är skapningen värd för mig? Vad är skapningen värd för dig? Vad är ett människa värd? Kan du sätta en värdi på det vi har fått? Nej, du tror inte det finns några tal som kan beskriva något sånt, hvis vi tänker på det. Och för alla dem som inte stoppar upp och brukar lite ögonblick på, varför är jag här? Vad är det som sker? Hur kommer det ifrån? Vad är meningen med livet? Och de djupa spörsmålen, det rymmer väldigt många folk undan. Men allikevel så är det också många som ställer ett spörsmål. Hur kommer jag ifrån? Hur kommer mamma och pappa ifrån? Hur kommer mina bästa föräldrar? Och långt tillbaka, vad var det som var i begynnelsen? Exempel är ju vilodagen som vi har fått. Att det är lång arbetsvecka. Och då ska så många göra ännu mer. När måndagen kommer så är det bara gott att komma på jobb igen, för helgen har varit så hektisk. Men då glömmer vi av att Guds hänsikt med kvilodagen är att vi skulle slappa av och vi skulle liksom finna roen. Och skapelsesuka är ju då för många en glömt kapitel. Adam och Eva blir ofta en floskel till äpple och nu var det ju inte ett äpple, det står ju ingenting om att det var ett äpple. Det var ju sannolikt en fiken då, men det är en annan sak. Det var ju inte ett äppleträd de var spist utav, men det är en så. Men Guds uppskrift för ett gott liv i en sann räckefölje där hvor allt blev skapt. Allt det levande blev till. Och allt det han gjorde kan vi tacka han för och ge tacknämlighet. För allt det han har gjort för oss, allt det han har satt oss i, allt det han har gett oss, allt det vi har fått, det är bara han som kan tackas och vi kan vara tacknämliga för han. Och Guds ord till de första människan, du skall inte spise av detta här trä. Och det var den lydighetspröven som de skulle göra och det var och de Nu har jag liksom också grubblat på i förhållande till kapitel 2 och kapitel 3. Så är det sannsynligtvis ett språng mellan skapelsesuka och denna episoden där har någon människa fallit. För när skapelsesuka var över så fallt ju den onde, de fallna änglar som det heter, i himmelrummet. Så fallt de. Det står ju att Jesus han sa ju det att han så Satan faller ner från himmelen där på jorden. Och det var det himmelska perspektivet. Den knytningen, han blev avskilt, han döde från fällskapet med fadern. Och detta fallet, Satans fall, må ha skett för syndefallet. För han var ute efter och ha kontroll och auktoritet över jorden. Men det kommer i kapitel 3. Men så står det i Romarna 5:12 så står det att därför liksom synden kom in i världen med ett människa och döden på grund av synden. Och döden slik trängte igenom till alla människan fördi de syndet alla. Och det är ju det vi kallar för arvesynd. Men det var detta som Gud advarte mot. Inte en fysisk död, men en andlig död. En usynlig död som bara skedde där och då. För Adam och Eva, de sa efterpå att de skönte de var naken. För liksom döden kom in med ett människa. Du finner i 1 Korinther 15:21. För eftersom döden kom med ett människa, så är också de dödes uppståndelse kommit med ett människa. För liksom alla dör i Adam, slik ska alla också bli gjort levande i Kristus. Men var i sin egen avdelning. Kristus är första gröden. Därefter ska de som hör Kristus till bli gjort levande vid hans komme. Därefter kommer änden, när han överger riket till Gud och Fadern, efter att han har tillintetgjort all makt och all myndighet och välde. Och denna död som Gud advart emot är nettopp det här. Och den var inte kommit in i världen ännu. Och denna varsko, det var ett ord som de skulle huska på och de skulle då handla och hålla sig till.
Og så er det mange som har stilt et sånt spørsmål. Hvorfor måtte Gud skape det sånn at mennesket var i stand til å være ulydig? Hvorfor kunne han ikke skape et menneske som kunne være sånn, som en sånn robot? Du gjør akkurat det jeg sier. Vet du, en datamaskin, han er jo dum. Han gjør akkurat det du ber han om. Trykker du på en feil knapp? Ja, det var det han trodde det var rett. Så en robot gjør jo akkurat det den som har laget den vil. Men greien er jo det at Gud skapte et menneske med fri vilje. Vi kunne ta egne beslutninger, vi kunne tenke selv, vi kunne gjøre vurderinger selv. Og mennesket læres opp av sine foreldre eller foresatte til å ta egne beslutninger. Og dette er livet som vi har fått, den frie vilje. Så spørsmålet er jo det som mange, mange stiller seg. Hvordan var det mulig med de beste forutsetninger? Full av ånd, full av sannhet og full av det himmelske livet på yttersida og på innersida. Hvordan kunne de da få en mulighet til å vende Gud ryggen? Hvorfor gjorde de det? Men det var jo akkurat det som Gud advarte dem mot på slutten av kapittel 2 i 1. Mosebok. Og denne fantastiske frie viljen, det er akkurat det som Gud har gitt oss, slik at vi kan ta de riktige og gode avgjørelsene. Og denne død som Gud advarte mot, det er jo en adskillelse. Død betyr jo adskillelse. Og det er jo adskillelse fra han som skapte alt. Alt var perfekt. Og skulle være perfekt for alt levende. Dyr, fisker, fugler. Og til slutt krona på verket. Menneske. Men Jesus han beskriver hva som er viktig i vår tid. Og at vi forteller om hans gjerninger og hans ord. Og han, det slår meg. Et ord som han har sagt Jesus, før han kommer igjen. Du finner jo Matteus 24. Før Jesus kommer igjen, så skal det være et stort frafall på jorda. Det skal være krig og rykte om krig, folk skal reise seg opp mot folk, og mange ting som det står i Matteus 24 kan du lese, og 25. Og de som er klar og rede til brudgommen kommer. Og dette er tale han i lignelser, men samtidig så er det så klart og åpenbart at Jesus han beskriver jo en del sånne nøkkelvers og nøkkelord inn i situasjonen der vi er i dag. Og det at når en herre setter sine tjenere til å forvalte eiendommen når hans herre fær i utlandet, så står det i Matteus 24:45. Så står det, hvem er da den tro og kloke tjener som hans herre har satt over tjenestefolkene sine for at han skal gi dem mat i rette tid? Og salig er den tjeneren som hans herre finner i ferd med å gjøre dette når han kommer. Så jeg tenker at vi som troende, vi skal studere Guds ord, vi skal gå inn i Guds ord, så skal vi fortelle omverden om hva han har gjort for oss, hva han gjør for oss, og hva han har skapt i sin tid. Den skapelsen som Gud gjorde for oss, jo alt var såre godt. Det var ingen sky på himmel, men det var et skall rundt. Det var ingen frost, og ikke var det regn. Men en tåke steg opp og vannet jorda, akkurat sånn som han hadde planlagt det. Og for at vi skal forstå hva som er frelsen sin hensikt, så må vi kunne skjønne hva som var en gang, og hva som var Guds hensikt for all skapningen i begynnelsen. Og mennesket skulle vokte Guds skaperverk. Og det var nettopp dette som ble satt på en prøve. Det var nettopp dette, det her med skaperverket og forvaltningsansvaret, som mennesket kom til å feile på. Men vi glemmer
ofte det at vi kan be Gud om tilgivelse for at vi forsøpler naturen. Vi kan be om Gud om tilgivelse at vi ødelegger hans skapeverk. For det står også blant annet i Matteus 24 at Jesus skal komme igjen. Det skal komme en gjenopprettelse, men før den gjenopprettelsen kommer, så skal det bli mye, mye verre. Det skal bli mye, mye verre. I Johannes' åpenbaring finner vi en del av dette, og da har jeg tatt i en enig undervisningsserie. Men at Jesus kommer igjen, og han stiller en del spørsmål. Bryr dere om min skapning? Bryr dere om mitt skapeverk? Det står i Hebreerne 4, så står det, og ingen skapning er skjult fra ham. Alt ligger naken og bart for hans øye. Og så står det at, som vi skal stå til regnskap for. For denne skapning er gjort av en hersker, en skaper, en lovgiver og en dommer. Det er hans skapning. Det som han gjorde er hans skapning. Han har eiendomsretten over denne jorda, over alt det liv som rører seg. Og dette bildet som du ser, det tok jeg jo her om dagen. Her med drone her i kassoren her som vi bor. Og det viser jo himmelen med mange forskjellige farger. Og fjorden utover. Og jeg må si at når Gud skapte alt, så var det ikke en sky på himmelen. Når Gud skapte alt, så var det sol lys om dagen og måne lys om natta. Men alt var så annerledes. Alt var så annerledes. Og jeg fikk jo her om dagen så fikk jeg også et bilde. Og dette bildet her, det var midt på dagen. Så plutselig så kom det mørke skyer. Det kom jo et voldsomt regnvær da. Men plutselig så kom det mørke skyer, og folket ble redd. Det kom en frykt over folket der borte. For det der, de hadde ikke sett før. Og samme var jo observert i andre byer borte i Østen. Der det kommer et sånn totalt mørke over midt på dagen. Og det er jo for at skylagene er veldig tjukke, og det slipper ikke sollyset igjennom. Men jeg tenker på at dette bildet som du ser her fra Bangkok, det er jo akkurat som er hentet ut av en film. En film fra Hollywood, eller hvor det måtte komme ifra. Det er en sånn katastrofesituasjon der alt blir bare svart og mørkt. Men det var ikke sånn til å begynne med. Det var ikke sånn i skapelsen. Alt var perfekt da. Og derfor kan vi kunne avslutte denne undervisningen med å bare takke Gud for det som han har skapt. Takk for at du er vår skaper, hersker og rettferdig dommer. Takk for alt godt og alt det som er æreverdt. Takk for alle muligheter som du har gitt oss. Takk for at vi får lov å tilhøre deg. Og jeg må bare si til deg som hører på oss, eller ser på og hører på, om du ikke er frelst, så kan du si til Jesus, takk for din frelse, Jesus. Og så kan du si, takk for at du har skapt meg i ditt bilde. Og så kan du bekjenne din tro på Jesus. Og så kan du be han å ta din synd. Tilgi min synd, Jesus. Jeg vil leve et liv sammen med deg resten av denne tida på jorda. Jeg gir mitt liv til deg. Du som er den allmektige skaper og Herre. Og så kan jeg bekjenne min tro på din frelse. Og jeg vil følge deg resten av mitt liv. Amen. Så takk for at du har fulgt meg på de her syv undervisningsbolkene om skapelsen. Så jeg håper du har fått noe igjen for det. Og det skal også ligge i botten for forståelse av hvordan ting har vært. Så vær velsignet i Jesu navn. Amen.